noon ata ang tinanggal ko. Mas puno na yung noon na. Kubis. Skal vi kjøre med dressjakke, eller bare skjorte og genser, sånn vegen til? Skjorte og dress. Hei, hei. Vest? Ja, det er så populært nå. Jeg vet det. Med vest? Jeg skal kjøpe vest. Jeg skal bruke sånn Justin Timberlake. Bare vis meg popping, da. Nei, slutt.